¿Quién creo que puede dar el clima en el gandoso? Hay lengua más que eso. Claro, lo soy, no tendrás un sonado. Ja, det gør jeg. Gudskelov, for ellers så ville jeg jo ikke kunne udrette en skid, hvis jeg holdt op med at sove. Det er du jo selv et godt eksempel på. Og få av den kamera, kom da bort, ok? Dette min rebelske datter Aslaug. Og dette min meget handlekraftige kone Ingeborg. Det jo jeres fremtid. Og det kan I gøre noget, det prøver vi jo blandt andet ved at flytte derhen, hvor vi skal flytte hen, ikke? Tror du, du kan blive god til at dyrke gulerødder og sådan noget? Jeg elsker Ingeborg veldig høyt. Selv om vi meget forskjellige. Det som du køber inn på, det jo en drøm. Det en drøm der ennå ikke har materialiseret seg i rett meget. For eksempel at hun vil ut og redde verden med en gang. Den her fjerde rekke, tror jeg, det der vårt hus skal ligge. Kan vi gå videre? Der alt for mange planter og sånt der. Ha! Det så det jo. Vet du hva? Vet du hva jeg skal nå? Hva skal jeg til dem med deg? At skabe et selvforsynende og moderne bofællesskab, som det her med egne energikilder, det er helt enestående i Danmark. Men Ingo, jeg tror du skal sette deg litt ned. Ingen kan flytte inn før 1. desember. Det er fandme løgn. Så jeg er med på at vi skal bo i et lille sommerhus lige om lidt. Men vi har jo ikke noe sted å bo, Ingeborg. Ja, men jeg konstruktiv. Det er fordi bussen, så det mitt prosjekt, og ikke ditt prosjekt. Altså, den kan faktisk ikke lukkes, så... Stål for drømmene og virkeligheten. Og jeg visste ikke, det ville være sånn her, ok? Det anede jeg ikke. Nei. Det er noe med, om du er med i den fortrop, der sier, nu må vi finne en annen måte å leve på. Men hvis vi ender med å få vår familie smadret på, da er det verdt det. Vi er en weirdo-familie, og dette her er et sted for weirdo-familier. Er det det? Mhm.